Det er en slags bekreftelse man trenger da, etter et brudd med, hvor man liksom virkelig har blitt brutt ned. I januar ble det slutt mellom Ulrikke Falk og Henrik Elvejordborg etter snaue 4 måneder som kjærester. Da bestemte Henrik seg for å rømme landet og kjøpte en enveisbillett til Thailand. Tenkte jeg skulle ta det med ro, hadde et brudd jeg måtte bearbeide litt forskjellig, og skulle sitte rolig under en palme. Nei da, endte opp på slumber party hostel, og bare full fucking truck og bar street og helvete. Ja, barn våkna opp i Thailand, og blitt rana for en nordelspenning i år, 12 000. Ja faen, jeg ble rana i Thailand og dagen før jeg skulle dra. Så jeg hadde blitt fratatt alle pengene mine. Men jeg fikk jo lønn dagen etter, det var derfor jeg hadde råd til å dra til Bali. Og på Bali kunne 24-åringen virkelig kjenne på kjendisstatusen etter Ex on the Beach i Norge. For der var det nemlig norske studenter. Plutselig ruller det faen meg 100 norske jenter der. Og jeg sitter der og bare, hva faen er det som skjer her liksom? Og bare flokker seg rundt og begynner å ta bilder og fullt kjør. Og plutselig er det liksom, da er VIP-plattformen gratis. Og det kommer bare flaske på flaske på flasker. Det er bare topp stemning og elsker livet liksom. Du er tilbake der du skulle være. Du er liksom Justin Bieber på fuckings klubben. Men lykken ble kortvarig da han skulle imponere på dansegulvet. Ja, ta backflip da. Jeg hører bare beinet brekker monumentalt. Det er noe spesielt med det at å høre ditt eget bein brekke og du bare vet at du er fucked. Nei, jeg tenker jo at denne ferien her er faen ikke over. Men da det ble slutt på pengene, måtte Henrik vende hjem. Og på Instagram skrev han at turen kostet ikke mindre enn 200 000 kroner. Akkurat de pengesummene, altså, det er så flaut å snakke om de pengesummene at... Om jeg er blakk? Nei, jeg er aldri blakk, men det skorter. Så, hva er det neste for blodprinsen? En slags dagbok, nok en gang. Det er jo det jeg er kjent for. Og da skal Norge forstå hva slags fyr denne fyren egentlig er.